Elias, 4. kapittel, Kruse knallkul. La meg fortelle om et merkelig sted. Fiskeværet Lunvik, der allting kan skje. Der tre rare sjøboder danser på rekke, mens jeg skrøner om sjøsprøyt og saltvann på dekket. Hvis kranen er trist, ja da drar vi en vits om trålet som gnåler og håver en fisk. Og blåser det frisk, der det sikkert og visst at skjegget til store blikk danser tvist. Elias han spretter og koser seg skikkelig, men glemmer av og til at man må være forsiktig. Og det var nære på, men Elias bare denne på Elias. Det er klart og vindstille i Lunvik denne morgenen. Sola har vært oppe lenge allerede, og når hurtigruta vekker Elias til vanlig tid, blir han i godt humør med en gang han slår opp øynene. Dette blir en kul dag. Men det syns neppe Tråle. Du skal ha uvanlig god fiskelykke for å få noe som helst når havet ligger blankt og sola steiker fra skyfri himmel. Pysevær kaller Tråle det feriefolket liker best. Derfor er Tråle sur i dag, og Elias prøver å muntre han opp. Hei, Tråle. Ser ut til at det blir alle tiders vær i dag. Alle tiders? Jeg kan ikke fordra blå himmel. Nei, han Tråle trives best når det er storm og blest, og de andre båtene må søke ly. Da har jeg havet for meg selv, og kan øse opp tonn på tonn med fisk. Men så blir han lei av å pjatte med den lille reka, som han kaller Elias. Han kaster fortøyningene og ber Elias ligge og sole seg, mens han selv gjør et hederlig dagsverk. Og med det setter han kurs for Skumlesund, mens Elias ser oppgitt etter ham. Det blide naustet fikk med seg opptrinnet. Du må ikke bry deg om hva han Tråle sier, Elias. Nei, han tenker bare på seg selv. Nå er det Kranas tur til å bli muggen. Hun liker nemlig dårlig at noen snakker stygt om Tråle som er så flink til å jobbe, og hun ser skarpt ned på de andre. Men fiskehandelen syns at nå får det være nok krangling på en så vakker dag. I stedet får han de andre med på en sang for å feire godværsdagen. Sjøen ligger helt stille, ikke en sky å se. Og sola stråler alt hun kan, hun varmer helt her ned. Alle blir i godt humør, vel, ikke han Tråle nå. Han syns det blir for lite fisk, og det kan han ikke fordra. Flere snekker og fiskebåter har samlet seg på havna for å digge den fine låta. Og alle husene i hele Lunvik vogger med i rytmen. Til og med sjarke våkner av alt ståket og ser seg forvirret omkring. Men den lystige fiskehandelen har en liten baktanke med denne godværssangen så tidlig på morgenen. Han vet nemlig at Krana er veldig god til å synge. Og livet på kaia er mye hyggeligere når hun også er i godt humør. Kom igjen, vise hva du kan! Tør ikke jeg? På sånne fine dager kan det lett bli arbeidsdans. Da må vi ha en pause med sol og sang og dans. Når sangen er over, syns Krana hun må sjefe litt igjen, og ber alle finne seg noe å gjøre. Elias vet ikke riktig hva det skal være. Det er jo ikke akkurat så mange som trenger å bli reddet i slikt vær. Men snille sjøboden ser seg litt rundt. Det er rart vi ikke har sett noe til han Kruse. Han pleier alltid å ta seg en tur når det er fint vær. Han ligger vel og drar seg enda. Kruse, han som gikk i garnet? Nettopp.
Verdens største skrytepave, men ikke stort å skryte av. Det blide naustet foreslår at Elias tar seg en tur og hilser på han. Det er lett å finne. Det er bare å kjøre utover mot Lilleblink, og så gå inn i den lille fjordarmen på Babos side. Når Elias kommer dit, hører han en høy skrapelyd og en stor motor som ruses. Det må jo være Kruse. Hei! Hva? Hei! Morgen, du! Var det noe spesielt? Du husker vel meg? For det var Kruse, var det ikke? Jo da, det er meg. Kruse Kul. Eller Kruse Knall. Eller hold deg til Kruse Knallkul, du. Så blir det ingen misforståelser. Kruse står midt på skjæret utenfor brygga der han bor. Men han later som han har kjørt oppå der for å sole seg. Elias spør om han kanskje skal bli med til Lunvik ettersom det er så fint vær. Og det vil Kruse gjerne, men hjelp til å komme ned av skjæret, det vil han slett ikke ha. I stedet gir han full gass og prøver å kjøre over skjæret. Og det går jo som det må gå. Du ødela propellen din! Jeg tror jeg blir her litt til, jeg. Men du ødela propellen. Du kommer ingen vei uten hjelp nå. Går det an å ha sånn uflaks? Elias bakker inntil akterenden på Kruse og prøver å trekke han av kjær igjen med krana. Men selv om han tar i alt han kan, så sitter den store cabincruiseren like bom fast. Jeg trenger visst hjelp. Elias setter kursen for Lunvik igjen, mens han lurer på hvem han skal spørre. Krana og Goliat på verftet hadde jo fikset dette så lett som bare det, men de kommer seg jo ikke noe sted. Sjarke er for gammel, og Tråle har det for travelt. Men så blir han forstyrret i funderingene sine av klapringen fra et helikopter. Det er Helinor som er på vei innover fjorden, og hun blir med Elias inn i fjordarmen til Kruse. Ja, ja. Det tok sin tid, må jeg si. Du burde være takknemlig for at noen hjelper deg i det hele tatt, din... Ja. Spar meg. Vær så snill. Få meg heller ned av dette skjæret, da. Jeg begynner faktisk å bli ganske lei av å stå her. Helinor fester en krok i baugen og løfter, mens Elias gir full gass. Og nå glir Kruse endelig ned av skjæret. Elias takker Helinor for hjelpen og fester en sleper i baugen på Kruse. Propellen hans er en jobb for Goliat på verftet. Når de passerer Lunvik, kan ikke den frekke sjøboden dy seg. Vært uheldig igjen, Kruse! Ja, dere snakker om uflaks! Nå må de snart begynne å merke disse skjærene ordentlig! Det var vel det samme skjæret denne gangen også! Sjøbodene bare flirer av han. For han har gått på det skjæret utenfor brygga si flere ganger før. Og når de kommer ut til verftet, er det tydelig at Goliat er vant til å få besøk av Kruse rett som det er. Ja, så gett. Her er dere igjen da. Han tar og slenger Kruse rundt og kaster han opp på et par bukker inne i verkstedhallen. Der får han stå til propellen er reparert. Elias smiler og tøffer fornøyd inn til brygga si i Lunvik. Selv på godværsdager kan det være bruk for en redningsskøyte.